I denne videoen så skal vi se på hvordan man lager diagram I Excel. Altså hvordan man kan presentere data ved hjelp av diagrammer. Så da har jeg lagt inn noen bakgrunnsdata som jeg ønsker å lage et diagram av. Her så har jeg altså en reisemåte og antall. Og da kan vi tenke oss til måten antall ansatte reiser til en bedrift. Og så ønsker vi å fremstille dette her grafisk. Vi ser altså at det 121 som reiser med bil, 210 med buss, 34 med sykkel og 168 som reiser med trikken. For å lage et diagram her så markerer jeg de tingene som jeg vil ha med I diagrammet. Jeg tar også med overskriftene, reisemåte og antall. Og I første omgang så skal jeg da lage et sektordiagram. Jeg går inn på menyvalget Sett inn, og her får jeg forslag på ulike diagrammer. Og her ser jeg sektordiagram, så jeg velger det. Og så kommer han da med noen forslag på ulike typer sektordiagram. Og når jeg har muspekeren over de forskjellige, så vil jeg se hvordan dette sektordiagrammet vil se ut når jeg har valgt det. Her velger jeg det som 3D. Og her får jeg da sektordiagrammet mitt. Hvis jeg tar tak I kanten på diagrammet, så kan jeg flytte diagrammet rundt. Og her ser jeg nå at bil blå, buss oransje, sykkel grå, og trikk mørkegul. Hvis jeg ønsker at dette her skal se finere ut, så kan jeg gjøre noen endringer. Og siden jeg bruker Excel 2013, så har jeg noen knapper som på siden her. Disse nye I denne versjonen, så hvis man har en eldre versjon av Excel, så kan man ikke gjøre det på denne måten, men man må gjøre det på en annen måte. Men her så kan jeg gå på pluss, og så kan jeg si om jeg skal ha en diagramtittel. Og da ser vi at her har jeg en diagramtittel som antall, det allerede krysset av. Jeg kan ha diagrametiketter, og da ser vi at over hvert kakestykke, så står det hvor mange personer. På diagrametiketter så kan jeg trykke på den lille pila, og så kan jeg få flere valg. Midtstill, innenfor slutten, utenfor slutten, best tilpasset, med forklaring, og flere alternativer for å gå til mer avansert. Hvis jeg tar den, så blir diagrammet mer lesbart. Jeg kan også gå på diagramstil, og velge ulike stiler for diagrammet mitt. Ser vi litt nedover her på andre valg. Om vi finner et diagram som vi fornøyd med. Jeg lar bare den stå på det standardvalget. Hvis jeg går på den trakta som her, så kan jeg også velge å filtrere ut ting. Sånn at jeg kan velge at jeg vil ikke vite noe om de som sykler. Hvis jeg tar bort det krysset og trykker bruk, så tenker han seg til at de som på sykkel ikke skal være med I diagrammet. Jeg kan ta den tilbake igjen ved å bare trykke på den og bruk. Jeg kan også velge navn på rad, ingen, kolonne, buss. Og I dette diagrammet så det ikke så mye jeg får gjort. Men det noe du kan gjøre hvis du har flere valg. Her som jeg I sted kunne velge stiler, så kan jeg også gå og velge farger. For å få andre fargeskalaer for diagrammet. I diagrammet mitt så har jeg også noe som heter diagramstiler. Det det samme som under den malerkosten. Og hvis man har en eldre versjon av Excel, altså 2007 eller 2010, så vil man finne diagramstiler her. Da må man først ha markert diagrammet og valgt vertelinje diagramverktøy utforming. Hvis jeg trykker der, så kan jeg se alle de forslagene eller forhåndsdefinerte stilene jeg kan bruke. Jeg kan også gå på format for å endre en del formateringer på diagrammet mitt.
Hvis jeg nå ønsker å utheve en ting i diagrammet, sånn som her i dette sektordiagrammet, så ønsker jeg å utheve biler. Da kan jeg trykke først en gang på selve sektordiagrammet. Da blir hele sektordiagrammet markert. Så trykker jeg en gang til på kakestykket for biler. Da ser jeg at jeg får en prikk i hvert av de tre hjørnene for det kakestykket. Da kan jeg med musknappen holde den inne, og så dra det kakestykket litt ut, for å skille det litt fra resten av kakediagrammet. Dette var også et enkelt kakediagram. Nå går jeg litt videre. Da går jeg til ark 4 hos meg, og ser at da har jeg den samme oppsettet, men denne gangen så har jeg skilt det inn i ulike måneder. Jeg har fortsatt bil, buss, sykkel og trikk, men nå har jeg satt opp i mai, juni, juli, august. Så hvis jeg nå markerer diagrammet, her vil det ikke være hensiktsmessig å bruke et sektordiagram. Så da kan jeg velge et stolpediagram eller en annen diagramform. Det du også kan gjøre, og som jeg anbefaler, det er at man velger det som heter anbefalte diagrammer. Hvis du har en eldre versjon av Excel, så vil ikke du finne den som heter anbefalte diagrammer. Men hvis du har den, så trykker man på den. Og da foreslår han hvilken type diagrammer han tror vil passe best ut ifra de dataene som du har markert. Og hvis du ikke finner noe som passer til det du ønsker, så kan du alltid trykke på alle diagrammer, og så får du en full oversikt over andre måter å gjøre det på. Her tar jeg anbefalte diagrammer, og jeg tar det første forslaget han har. Og da får jeg en forhåndsvisning av diagrammet. Jeg trykker bare OK, og så setter han inn diagrammet for meg. Nå flytter jeg det bare litt for å ta tak i kanten rundt, og så løfter jeg det litt opp. Her kan jeg også gå inn og gjøre endringer, sånn som hvis jeg trykker på pluss, og så har jeg diagramtittel. Trykker jeg foran på den, og så ser jeg at jeg vil ha flere alternativer. Hvis vi ser diagramtittelen nå, er jo bare diagramtittel. Så kan jeg trykke flere alternativer. Og så kan jeg da gå inn her og gjøre flere valg for diagramtittelen. Sånn som fyll, kantlinjer, og så videre. Jeg kan også bare lukke den igjen, siden jeg ikke skal gjøre noe nå. Jeg kan også bare klikke på ulike deler i diagrammet for å gjøre endringer med de. Hvis jeg nå trykker der det står diagramtittel, så kan jeg markere teksten inn i den tekstboksen og skrive en annen overskrift. Nå ser jeg at diagrammet her har markert med stolpediagram, der det er mai, juni, juli, august, og der de ulike reisemåtene har fått ulike farger og ulike stolper. Sånn så at bil er blå, buss er oransje, sykkel er grå, og trikk er mørkegul. Hvis jeg nå hadde ønsket at jeg skulle se alle månedene for bil først, og så alle månedene for buss bortover, så kan jeg nå stå i diagrammet her, og så kan jeg gå til det som heter bytt rad kolonne. Da snur jeg rett og slett om på dataene, og nå vil det da stå bil, buss, sykkel og trikk. Og da vil det stå mai, juni, juli og august under. Sånn at først får jeg alle informasjon om bilen, og da kan jeg se hvordan den utvikler seg i løpet av de fire månedene, og det samme for de andre på en enklere måte. Hvis jeg hadde hoppet tilbake til sektordiagrammet, så kan jeg ikke få den samme effekten med å bytte rad og kolonne. Så det er avhengig av hvilken diagramtype du er, og hvilken data som er markert før du kan få nytte av den bytte rad og kolonne. Nå skal du sette deg ned, og i Excel gjør det samme som er her. Altså du setter opp en likeland oversikt for reisemåte, og lager ulike former for diagrammer. Jeg vil at du prøver ulike måter å bli kjent med verktøyet for å fremstille data på en visuell måte.